har et medlem som har fått motorstans som ligger og driver I Oslofjorden utenfor litt nordøst som holder seg på. Han ikke langt unna dere fra. Har du mulighet til å sette hjul dit nå, eller? Ja, hva slags båt det der? Det altså en komet 26 fot. Det ute I skipsveien, eller? Ja, det en. Hei, det Jan Fredrikskjøtt, Eivind Ekvold. Jeg ser på deg nå, for det sånn. Ja. Ligger du I linje hans, eller? Ja, nei, jeg gjør ikke det. Nei. Jeg prøver på å si fra. En båt som ligger og driver nordøst av Forlendrebåen ute I Oslofjorden. Og han ligger I skipsleia. Og så kommer en av kollektivferjene sørover. Så, men han sa at ikke han lå I veien for båten. Større båter som går ut og inn av skipsleia har jo vanskeligere for å gjøre unnamanøvrer. Og en liten båt som det som kommer bort I sjøen fra en ferja eller en av de båtene og da ligger på tvers, det kan være ganske ubehagelig. Jeg synes hvis en kan se ned det sånn. Security, all stations, this is a radio call for Radio Pakistan. Helt der nede? Ser du faen litt brent. Da har de hatt litt grann vanninntrengning på bord. Det ikke tegn til vanninntrengning nå. Vi tenker det bedre at de feilsøker på problemet I land, så nå sleper vi dem inn til land, og så ligger vi litt tryggere. Bare hyggelig. Fortsatt god sommer, det kan gå bra. Ja da. For du skal til Larvik. Ja, vi skulle jo egentlig den veien, men ja. Nå tenker jeg... Men her ligger du I hvert fall I le, og det blir en fin kveld. Ja. Så får du gjøre det beste ut av det. Jeg må bare gjøre av det. Ordner seg det. Ja. Nei, men jeg sier hjertelig tusen takk. Bare hyggelig. Fortsatt god sommer. Ha det bra. Ha det bra.